på Jarlsberg travbane. Det var ikke akkurat her jeg trodde at jeg skulle treffe Rasmus Aasland. Men han har jo kjøpt seg en traver, og nå jeg veldig spent på hvordan det har gått. Rasmus, nå har du eid en travhest i 2,5-3 måneder. Ja. Hvordan har det vært? Det har vært spennende, morsomt og andre utfordringer med spranghestene. Ja, for du kjøpte jo hesten, hadde ikke vogn. Nei. Så du har ridd da litt? Vi startet med å ri veldig mye. Ja. Og så har vi kommet hit på onsdagene og hatt litt moro på travbanen. Ja. Men ellers så rir vi. Og det å sitte bak hesten, altså, hva var den største forskjellen, liksom? Nei, det var jo det at du ikke har samme liksom, connection med hesten, da. Ja. Og når du skal rosen, jeg var borte og klappet i vogna siste gang, for at jeg trodde det var en vanlig sak å gå bort og klappe hesten når man sitter på, men, ja. Men det er veldig stor forskjell. Men sånn konkurranse, altså, nå har du ikke kjørt konkurranse på traven, da, men den feelingen, litt speeden, farten, sitte sammen med andre, når du rir et sprang, så er du alene. Ja, ja nei, det var veldig mye mer adrenalin der og da, ja. Når man sitter bak i vogna. Du kjører ut fra stallen og bort dit, og du er med Geir Flåten og han sine som rir de andre, eller kjører med de andre hestene han sin. Så er det mye adrenalin som kommer og kikker inn. Ja, men nå er du litt hektet, eller? Ja, veldig, veldig hektet. Er det familien da, mor og far, altså, hvordan er det å ha traver på staden? Er de også hektet og sånn, fornøyd, eller? Pappa vil jo kjøpe en til, for han vil være med. Ja, han vil det, ja. Han synes det er jævlig kjedelig å sitte bare og se på. Ja, men jeg sa det faktisk når du kjøpte den første, at nå går det kun kort tid, så har dere en til. Ja. For dere kommer til å krangle om hvem som skal kjøre, og det gjør dere. Ja, vi gjør det nå. Ja, jeg skjønte det. Det er mye steinsakspapir når vi er hjemme også. Så pappa har også lyst til å kjøpe seg en egen nå? Ja. Det her går retning trav, eller? Ja. Eller kommer du til å kombinere? Jeg vil kombinere. Ja. Det vil jeg. Men jeg synes det er moro med spranghesten fortsatt. Jeg så på hesten din nå i dag, på Finland Prinsessa, ja. At du kjører med Polar pulsbelte. Ja. Det gjør jeg for at så jeg får målt både hastigheten, minutter per kilometer, og pulsen. Kult. Og distansen. Og det også er jo litt nytt i forhold til trening av hest. Ja. Og nå er jeg å kombinere både trav og spranghestene, og trene litt likt. Og da har jeg jo fått på pulsmåleren på hestene også, når jeg... På spranghestene. For å se når jeg er på makspuls og litt sånn, da. Så jeg holder meg innenfor melksyra. Ja, for det er jo et ekstremt viktig poeng, liksom, at liksom, ja. Du vet hvor langt du kan pushe hesten din da, på trening. Ja, ja. Ja, det her er jo spennende, altså. Ja, det blir veldig moro. Vi gleder oss i hvert fall vanvittig mye til å følge deg videre. Jo. Og så har jeg egentlig tenkt å utfordre hun som står bak kamera, Cornelia også. Så jeg skal ta oss og prøve å finne at hun også kan være med en onsdag og trene sammen med deg. Spennende.